da det er tid for en ny video. Denne gangen er det en tomme produktvideo. Jeg har samlet opp litt ting. Ja. Dette er, jeg tror det blir min siste, så nå har jeg på en stund i hvert fall for denne. Jeg tenkte jeg kunne kutte ned på hvor mange jeg bruker den, i stedet for å bruke en vanlig klut for å vaske over. For det er sikkert mye mer bedre enn å bare kjøpe en sånn enkelvis. Men i hvert fall, de er veldig bra da. Og så har jeg en del supplementer jeg har brukt, men jeg føler egentlig ikke at jeg trenger å fortsette med det. Eller i hvert fall noen av det. Denne er Sartulana, som er for tarmbalansen. Den er helt grei, jeg føler sånn. Jeg tror faktisk at kroppen min er helt fint å gjøre det selv, at jeg trengte ikke den, så da. Men det var i hvert fall gøy å prøve det. Men det er ikke peiling, men den funket så veldig bra. Men det har i hvert fall veldig gode ingredienser, men ja. Og så en annen ting som over for balansen. Nei, for balansen, dette er husk, det er magebalanse. Men også for, siden jeg har så dårlige fordøyelseproblemer, skulle de her funke. Men jeg tror at fordøyelsen min er faktisk veldig fin uten det. Så ja. Men i hvert fall, jeg prøvde det, og de funket jo. For jeg kunne funke ut den. Og så har jeg en magnesium, fordi den skulle vært veldig bra for søvn. Ja. Og så skal den være på bra andre ting også, men magnesium i hvert fall. Men jeg tror ikke jeg trenger å kjøpe det mer, for jeg føler sånn. Jeg tror egentlig jeg har hatt meg helt fint uten, og det koster mye penger, så jeg tror ikke jeg trenger å investere mer i det for øyeblikket. Den siste tingen som jeg kanskje kommer til å kjøpe flere i fremtiden, det er jern, for den er ganske grei å ha. Ja. Men ellers så tror jeg ikke de andre er så viktige å kjøpe i fremtiden. Så har vi en Lush Easy Peel Body Butter med skrubb. Den hadde jeg gått opp i denne her. Den var faktisk veldig bra. Den var sånn appelsin, og den var veldig god skrubb. Den var veldig sånn, veldig eksfolierende. Så jeg anbefaler den, den var veldig bra. Og så har vi en duftelys fra IKEA. Dette er sinnlig. Dette var sånn eple, den var veldig god. Han gikk helt ned på bunnen, så han var veldig bra lys. Men jeg følte ikke, selv om det var 24-25 timer, så han gikk jo, men jeg synes det gikk alt for fort, så. Men han varte jo 25 timer da, men jeg synes det gikk veldig fort da. Og så videre, dette er Define sin Repair and Anti-Fade balsam og shampoo. Jeg synes de var helt ok, jeg vet ikke om jeg spør. Jeg vil ikke akkurat anbefale så veldig mye da, men det blir helt ok. Det var ikke så mye skryte av det, men det funket våre mitt. Men det var liksom ikke sånn mega stor forskjell fra det jeg har opplevd fra før, så jeg har jo egentlig ikke så mye tørt og slitt hår heller, for håret mitt er ganske bra fra før, altså. Men det var helt ok. Og så har vi endelig en som jeg har fra 2020 på bukoprosjektet mitt. Jeg har. Dette er en choco mushroom. Og først denne her over fra min 2020 bruker opp prosjekt. Men i hvert fall, denne her er jeg endelig ferdig med. Den var. Jeg vil egentlig ikke kjøpe den igjen, for jeg skjønner ikke hva denne her skulle gjøre for. Om det var for fuktigheten, om det var for urenhet. Jeg skjønte egentlig ikke hva denne her skulle gjøre for. Grunnen til at jeg kjøpte den i for lenge siden, det var fordi av hvordan den så ut. Det var liksom en sopp, han var veldig skjønn, så. Jeg tror jeg bare skal rense den, og så skal jeg ha den, for den var veldig skjønn. Men ellers var det ikke så mye mer også. Og så har vi en Black Peel-Off Mask Purifying Charcoal. Den var veldig bra, den var funket veldig bra på huden. Fikk ut av urenheter. Så den var faktisk veldig bra. Og så har vi en annen duftlys. Åh, det var det. Vi tar den duftlysen. Etterpå. Dette var en annen ting som jeg også utprøvde. Jeg vet ikke om den er tom. Ja. Denne her, men jeg aner ikke om den funket eller ikke. Dette var Hunger Buddy Fight for. Det er en som skal liksom minske sultfølelsen, fordi jeg småspiser som jeg er. Men jeg vet ikke om den funket i det hele tatt. Jeg gjorde sikkert ikke så helt etter boken, men. Nei, jeg tror ikke jeg hadde kjøpt den igjen, fordi det var. Nei.
ikke det. Det var egentlig veldig mye helsegreier. Men i alle fall, denne her er Mocktail Mont Blanc Ocean. Denne var veldig, veldig bra. Jeg likte dette er vanille. Jeg fikk i tre et sett, og den var veldig bra. Hvis jeg finner den igjen, så har jeg tenkt å kjøpe den igjen. Den var veldig bra. Og så ga den masse duft ut. Ikke bare sånn kjedelig. Så ja, denne likte jeg veldig bra. Så har vi en Kore sin conditioner aloe and dittany from normal hair. Men det her var ok, liksom, han funket som en balsam. Det lukte ikke så ille da, heldigvis. Så ja, helt ok, ikke så mye skryt av. Og så har jeg en Avene SPF 20. Denne her var veldig grei å bruke, men jeg tror ikke de her er dyrverdelige, så jeg kommer ikke til å kjøpe den på nytt. Men den funket veldig bra. Når jeg finner en SPF, så pleier jeg alltid å finne en med spray. Men dessverre så er den her, jeg tror den er sånn opp til her. Men han er gått ut på dato, så da fikk jeg ikke brukt den så mye. For jeg gir liksom ikke så mye i syn og sol generelt, så... Men i hvert fall, jeg fikk i hvert fall brukt veldig mye av den, men det var synd at den ikke skulle vare så lenge. Den anbefales. Det er viktig med solkrem. Og så den siste tingen, dette er Java Sensitive Skin Firming Night Cream. Den var ok, den var veldig fuktigende, men jeg vet ikke om han var firm, sånn oppstrammende eller hva. Den var helt grei. Egentlig de sier masse forskjellige produkter. Helt grei, ok. Det var liksom mye forverring, alt for bedring. Så det er jo helt bra. Men det var. Og så den siste tingen som jeg også har fra 2020 brukt opp prosjektet mitt. Det var Douglas sin Delicious Perfume Body and Hair Mist Cotton Candy. Denne her var veldig bra. Jeg likte den veldig godt. Dessverre, jeg vet ikke om de har... Åpne den i Norge, men Douglas, det var før en nettside du kunne kjøpe masse ting fra. Men nå har de stengt den, og jeg vet ikke om de har åpnet den igjen. Så det var litt synd, men jeg likte den veldig godt. Og så har jeg en annen fra Douglas også, som er en sånn dusjsoppe som er veldig god. De har veldig god duftlukta. Ja. Det var alt jeg hadde. Det var egentlig ikke så mye jeg hadde i denne tomme produkten denne gangen, men ja. Jeg fant ut at i fjor, hvis jeg har, jo, jeg har, i fjor år, så brukte jeg jo veldig, veldig mange produkter. Hvis jeg bare kan finne antall produkter i, nei. I fjor, når jeg hadde tomme produkter, så tok jeg og, sjekket gjennom alle årene hvor mye jeg hadde, hver måned jeg har brukt opp. Og jeg brukte faktisk opp veldig mye det året, så jeg kan egentlig bare si hvor mye. Sånn, da fikk jeg første måned i januar, da brukte jeg opp 35 stykker produkter. I februar så brukte jeg opp 32 produkter, og det samme ble 67. Egentlig kan jeg bare nevne hvor mange produkter per måned skal jeg til sammen si til slutt hvor mye jeg har brukt opp. Men i hvert fall... Jeg har ikke tatt i alle måneder, for nå går det fra februar til april, så da blir det ikke mars. Men i hvert fall da har jeg brukt opp 25 produkter hittil der. Og så i mai så har jeg brukt 29 produkter. Til juni har jeg brukt 33 produkter. August, da har jeg brukt 23 produkter. Ja. Og så i desember, desember så har jeg brukt 37 produkter, og i fjor har jeg brukt opp til 214 sånne enkel individuelle ting jeg har brukt opp. Det er veldig mye, og jeg håper at jeg greier å minimere hvor mye avfall jeg eller bruker opp og sånn, at jeg er mer liksom bevisst. Men det er i hvert fall, mange av de her tingene her kan jeg gjenvinne, så det er jo greit. Men det var i hvert fall det jeg ville, fordi jeg hadde tenkt å si det i forrige tomme produktvideoer, men så glemte det, så nå bare kunne si det nå. Men jeg håper i hvert fall du vil
denne videoen, og så snakker vi snart. Ha det!